hvorfor dere vil ha fatt i Arne Samuelsen. Der bryter Arne seg inn på hovedserveren vår. Tapper den for all informasjon og forlater så bygget. Pipa er bare et pumpsystem som utnytter det eksisterende trykket på havbunnen. Så det er dette Samuelsen vært på å utvikle. Arne lever opp til myten om det sære geniet, kan du si. Det er en kvinne i kjøleskapet. Jeg skjønner. Dette er ingen drapssak, VM. Vi har ikke noe lik, vi har ikke noe blod. Det er ingen som har slåss. Hvis du vet noe, så synes jeg du skal fortelle det. Arne var min beste venn. Du kjenner ikke Arne. Vi har blitt kontaktet av Arne Samuelsen. Han vil returnere pipa i. Den harddisken innehår Arnes livsverk. Den er ikke her! Dere registrerer ikke bare teknologien, de selger selskapet. Men de drittsekkene tok alt fra. Det gir ikke fra deg en krone. Dere tok pipa fra Arne Samuelsen. Nei! Jeg kan bare ikke la den mannen få ødelegge så mye for så mange.